Velkommen skal dere være til regnværet i Spania. Det har vært noen fine dager, noen litt dårlige dager, og så kommer regnværet nå når vi står her ute. Monterte fin paraply på kameraet der, så det holder seg tørt. Treningen er fortsatt i gang bak oss her, kollega Simen Pedersen. Det har vært, ja, hva man skal si, bra treningsdager i Spania denne runden. Ja, det vil jeg påstå så langt i hvert fall. Det har vært ganske... Det har vært mange økter, men ganske rolig foreløpig egentlig på grunn av den kampen som var. Men i dag har det vært ganske tøft. Det kjøres jo på bra bak her. Mm. Du, i dag er det søndag. Dagen går litt i baller nede, men jeg mener det skal være søndag i dag. Søndag. Bare for noen dager siden var det kamp mot Malmö, generalprøven før kampen mot Ajax. Så det gikk jo veldig bra, må man kunne si. I alle fall resultatmessig. Ja, jeg har spurt noen spillere om de følte det gikk bra. Nja, det var noe som passer. Så jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg synes det gikk kjempebra. Ja. Men det var ikke alle som var veldig enige med meg da. Men 4-0 er jo et fantastisk resultat inn mot Ajax. Ja, også mot den svenske seriemesteren. Så det er en liten skandinavisk Champions League-finale vi var vitne til der. Vi så København, som jo også er et bra lag for Skandinavia, slo Molde ganske komfortabelt samme dag, så det er fortsatt god lag i Skandinavia, men Glimt best av de norske og svenske seriemestrene i alle fall. Ja, tar sikkert den danske over sin prøve. Ja, jeg satser på det. Du, nu er ikke, vi skal prøve å få med oss noen av de som er ute på her akkurat nå for å snakke litt om de dagene som har vært og de dagene som kommer. Nå er det altså søndag, på torsdag så smeller det i Amsterdam. Det er bare to treningsdager igjen her nede før vi reiser til nordover mot den nederlandske hovedstaden. Mm. Hva tenker du nå, 3-4 dager før? Om hvordan det her blir å gå, eller ja. Hvordan man ligger an? Eller? Ja, det var det jeg lurte på. Det ser jo veldig bra ut. Du nevnte Malmö 4-0, det går ikke an å få en bedre generalprøve resultatmessig i hvert fall. Spillerne er friske og rask. Vært litt sånn småsykdom, men det virker å være borte fra alle. Det ser jo kjempebra ut. Så ærlig må det være, det gjør jo det. Så det, jeg gleder meg faktisk. Ja, det er ingen tvil om at det blir spennende mot... det går fint. Mot Ajax om noen dager. Da ser vi at Jens Petter har kommet i bildet her. Du debuterte, eller redebuterte med scoring på torsdag. Fortell litt, nå må du bruke mikrofonen aktivt så vi hører han. Hvordan det var? Nei, det var jo selvfølgelig fint. Det var gøy å komme godt i gang sammen med laget, og det, ja, det var godt å få bekreftelsen på at vi er i rute. Ja, for Simen var inne på litt tidligere her at han har snakket med flere av spillerne de siste dagene som har vært litt sånn, ja, var det nå egentlig så bra? Du sier dere er i rute. Hvordan ligger man an inn mot den kampen som kommer nå om bare 3-4 dager? Nei, jeg føler vi er godt forberedt. Jeg har bare vært her i lite uke, og jeg har oppfattet at spillerne som er her og trenerteamet er godt forberedt, og jeg tror alle er med god motivasjon og har trua på at vi kan reise hit og ta med oss en god prestasjon og et godt resultat. Du var jo en del av det fantastiske Glimt-laget i 2020. Så har du vært ute i 3 år, kommet tilbake nå. Hvor stor er forskjellen på de 3 årene? Nei, det er merkbart at folk her og gruppa og egentlig hele klubben har tatt store steg, så det var godt å liksom føle at det har vært fremgang selv om man har vært ute. Ja, så kommer tilbake til en større klubb, vært ute i Europa, kjent på det, og så kommer tilbake til en europeisk storklubb. Ja. Og samtidig, det er litt over 3 år du har vært borte, så sa du det var som at du ikke hadde dratt. Ja, det er jo så... Sånn har det jo blitt. Altså de folkene som har spilt der og ja, egentlig vært med på hele denne reisen, er jo utrolig gode kompiser med, og folk som jeg har hatt god kontakt med, så jeg har følt med på veien, og ikke minst har jeg vært mye i Bodø på ferie og helgeturer, og da er man jo alltid innom og hilser på og snakker litt.
Du, nå har jeg gnegd om Ajax-kampen siden 1. januar, og hver gang jeg prøvde meg så har jeg fått beskjed om at nei, den snakker vi ikke om ennå. Nå er det 3-4 dager igjen når vi står her. Nå må det være lov å begynne å snakke om det. Hvor, du ser dere i rute, så hvor godt forberedt er dere på det som venter dere på Johan Cruyff Arena på torsdag? Nei, vi har gått litt inn på hvordan de spiller og hvordan de forsvarer seg, så det er et godt lag med ballen som skårer mye mål, skaper mye sjanser. Så det er klart at vi må ha et godt presspill og et godt forsvarsspill, fordi at ja, de kommer til å gi oss enda mer trøbbel enn det Malmö gjorde. Så det er klart at det blir en av de største utfordringene vi har hatt de siste årene, og det blir en utrolig kul kamp. Du, Bodø-Glimt har fått enorm europeisk erfaring de siste årene siden du dro herifra. Men det har du også. Du er vel kanskje den mest erfarne europaspilleren av alle her, som har et trofé i skapet, et vunnet Europa League. Hva tar du med deg fra det inn i en sånn her kamp? Nei, det merket vi jo når vi spilte med Frankfurt, at det var kanskje en del av kampene vi kom inn i som litt underdog, så egentlig alle forventet at vi skulle ryke ut, og det viste at når vi er et godt lag og et godt kollektiv som løper og fighter for hverandre, så kan alle slå alle i fotballen, og det er det som er fint. Du, kom deg inn under tak. Vi skal ikke holde deg lenger. Lykke til, kan vi vel si, med de neste dagene her før vi reiser til Nederland. Det blir veldig bra. Ja, han Simen kalte deg for Ajax-kjenner nummer én her, nettopp Åsmund. Det er en god ord. Ja, det er god. Det må være... Eller, vi kjenner de godt. Vi har sett alle kampene de har spilt i år, og var jo også så de live nå sist mot PSV. Sånn at vi har ganske god kunnskap om de, ja. Ja, hvor stor forskjell er det på Ajax kontra de andre lagene i samme kategori vi har møtt i Europa tidligere? Ajax er det er jo et fantastisk lag med et veldig sånn tydelig og godt konsept. Masse unge spillere, masse veldig talentfulle spillere, tydelig sånn, normalt sett en tydelig, ganske tydelig sånn 4-3-3-struktur, egentlig ganske like oss selv, med mye dynamikk og lettbeinte offensive indreløpere, dynamikk bredt med kantback indreløpere, i tillegg til at de har en veldig, veldig kraftfull spiss, så det er et veldig sånn spennende og artig lag. De hadde en veldig dårlig start på sesongen, men så har de jo kommet seg veldig etter hvert nå. Så det er en knalltøff motstander og en veldig artig motstander. Ja, for de har vært varierende. Så du sier de hadde en dårlig start på sesongen, så har de kommet seg et lag full av selvtillit, eller et lag med lite selvtillit? Det er et lag som har bra med selvtillit. Det er jo stort sett landslagsspillere i alle posisjoner, og de har vel i rekke nå med unntak av køppen, hvor de røk mot et ikke så bra lag i Nederland, så har de jo en 12-13 kamper nå med 10 seier og 2 uavgjort eller noe sånt. Så de har en veldig fin rekke nå siste periode. Du som nettopp var besøkt denne stadion, du sa at det er den fineste du har vært på. Ja, altså for meg så er den stadion i Amsterdam en av de absolutt fineste i Europa, og fantastisk ramme rundt. Jeg kom nå til kampen mot PSV. 55 000 mennesker, helt fullt, halvandet 2 timer før kampstart, utenfor og rundt stadion. Fantastisk atmosfære inne på stadion med sønging og full trøkk, og i tillegg så er det som sagt et veldig artig lag. Altså, de har jo en av stopperen, for eksempel, han debuterte nettopp på det nederlandske A-landslaget i en alder av 17 år. Sånn at det er et konsept som utvikler enormt artige og talentfulle spillere, og har et offensivt lag. De skårer mye, skaper mye sjanser og slipper til mye. Og slipper til mange sjanser. Sånn at igjen en kjempeutfordring og et utrolig, utrolig artig lag å møte, altså. Men er det sånn at det er ganske stort trøkk inne på stadion der, sånn at det kan være litt sånn... Nå har jo Glimt hatt noen store kamper de siste årene, så begynner kanskje å bli litt vant med det. Ja, nå har jeg vært og sett 2 kamper på den stadion. Det ene var Barcelona, den andre var PSV, og begge de kamperne var det i hvert fall helt fantastisk stemning. Og så kan ikke jeg garantere at publikum er like entusiastisk mot Bodø-Glimt, i hvert fall ikke hvis Bodø-Glimt gjør det bra, og plager de og har ballen mye og mer enn de liker og sånt. Så vi får se, men i hvert fall en...
helt sikkert en fantastisk ramme inn mot en veldig, veldig artig og spennende Europacup-kamp. Vi stod her for to år siden og snakket, sa akkurat det samme om Glasgow og Celtic Park, og så kom vi dit, og så var det, kunne du høre knappenhold falle fra første minutt nærmest der inne, så vi får håpe at det blir sånn i Amsterdam også. Ja, da, jeg tror ikke de vil like det hvis det går de imot, men altså atmosfæren og jeg vil si, fotballkulturen i Amsterdam, og i ikke minst, eller aller mest kanskje inn mot Ajax, jo helt fantastisk. Du, nå reiser vi til Amsterdam. Det det første av to oppgjør. Vi møtte de først borte, så hjemme. Hva på en måte taktikken ønsker dere seg inn i den kampen her? Det bare å få med seg et godt nok resultat hjemme, eller skal dere ut og slå de, også borte? Nei, altså, stort sett så det jo, i alle de her kampene, jo slik at du egentlig nødt til å være ganske god for å få med deg et resultat, for å si det sånn. Så vi har jo fokus på det at vi må være en veldig, veldig god Bodø-Glimt-utgave, og vi må klare å demme opp for deres styrker, og da vet vi at det her et lag som også avgir rom, som også avgir muligheter. Sånn at det jo vårt fokus. Vi skal være godt forberedt på de, og så handler det til syvende og sist om at vi må være opp mot vårt aller, aller, aller beste for å ha muligheten sannsynligvis til å få med oss et godt resultat hjem, og at det skal være spenning her over to kamper. Ja, for du, i tillegg til å være Ajax-tjener nummer en, så kjenner du Bodø-Glimt ganske godt også, men hvordan står Bodø-Glimt i dag? Nei, i utgangspunktet så har det jo sett bra ut. Vi har fått jobba godt med mange. Vi har fått noen forsterkninger som har kommet inn og bidratt med både trøkk og energi og kvalitet. Sånn at vi har jo hatt en veldig fin sånn stigning og utvikling i perioden. Og så det jo enda noen dager igjen til det blåses i gang på torsdag. Sånn at vi må jobbe godt denne uka her. For det er klart, vi kommer jo inn. Ajax midt i sesong. De har spilt 4-5 tellende kamper. Vi skal ned og se på de etterpå, den siste kampen nå i dag, og som er siste kampen før de møter oss, og de, men de står jo midt i en sesong, mens vi jo så vidt vi har halve laget vårt som har spilt 90 minutter. Så det klart at vi sånn på en litt annen plass da. Og igjen, men det har vi vært før, det har vi vært i siste sesongen, og vi har vært så heldige å få vært med etter nyttår i Europa. Så det jo en sånn utfordring som norske lag alltid står i, spesielt inn mot akkurat de første kampene. Mm. Da har jeg et spørsmål. Hvor mye har det egentlig å si? Ja, det kan være både og egentlig. Det er klart at det er jo bedre å være i en rytme der du har spilt noen 90 minutter og på en måte vant til det og kan stå. For det er klart det blir tøft og fysisk, og det blir trøkk der. På den andre siden så kan vi ha fullt fokus på denne kampen, og mens de har jo tellende kamper hele veien. De hadde tellende kamp mot PSV, de har tellende kamp i dag, og så får vi se hvilken utslag det gir. For eksempel mot Celtic, når vi møtte de, så var det jo, ga det jo et veldig positivt utslag at vi kunne ha fokus kun inn i den kampen, mens de hadde andre ting å forholde seg til dem. Du er veldig bra, Åsmund. Vi gleder oss jo veldig til å komme i gang nå, for nå er det et par dager igjen, så reiser vi til Nederland, og da er sesongen 2024 i gang. Hvor deilig er det å være i gang så tidlig som i midten av februar? Ja, så er vi jo, for meg så har vi jo vært i gang siden vi startet opp, for vi har jo hatt så artige motstandere allerede, altså for oss å få lov til å møte seriemesteren i Sverige, for oss å få lov til å møte Sparta Praha, for oss å få lov til å møte Red Bull Salzburg, altså det er jo topp internasjonal motstand, og forholdene vi har her, vi har vært heldige stort sett med å være hjemme i Bodø også når vi har vært der, så vi har kommet godt i gang, og så er det, det er ferskvare, altså. Det er hver eneste dag. Vi må få maks ut av hver eneste dag, og det er også vårt mål. Tipper det er mange supportere i alle fall som gleder seg til å se en tellende kamp i Amsterdam til uka. For en match, altså Ajax er jo et av de, altså, det er jo et av Europas absolutt største og kuleste, artigste lag, og for oss å få lov til å møte Ajax i en kamp som faktisk betyr noe å telle, og utfallet definitivt ikke gitt på forhånd, det er rett og slett stort. 900 Glimt-supportere tar turen til Nederland sånn røffelig, det er ikke verdt. De kommer til å ha det steikeartig. Det er jeg helt sikker på. Ja, det blir bra. Åsmund Bjørkan, tusen takk skal du ha. Det synes jeg også trent.
Ja, du har jo det. Ja, jeg har jo trent litt. Du, da var egentlig sendingen vår over. Treningen for i dag er over. Ja, og så gjenstår det vel bare for oss å takke av. Men før vi gjør det, Åsmund var litt inne på det her. Det som ventet Glimt-supporterne i Nederland, 900 stykker som reiste. Du har vært på bortetur med Glimt selv, både som supporter, men også vært med og dekket kamp som journalist. Hva er det som ventet Glimt-supporterne i Nederland? Jeg var jo i Alkmaar blant annet, som jeg tror er den kuleste opplevelsen jeg hadde som Glimt-supporter lang tid. Det er liksom, når man er så mange samlet på en ukjent plass, man koser seg allerede fra formiddagen, det liksom bygger seg liksom litt opp helt frem til kvelden, og så starter kampen, og så... Så kommer Alfons. Men det er bare et eventyr, uansett hvor det går. Og så kommer Alfons. Så kommer Alfons inn og tuppa inn seiersmålet på overtid i ekstra gangen. Ja, den nå husker ikke jeg akkurat den da. Men det var artig å se reprise. Veldig bra. Da tror jeg vi runder av fra Spania for denne gang. Takk for følge. Ja.